Der var vi igjen. Litt rare lysforhold her i dag, men det blir jo ikke lyst ute, så da får jeg ikke gjort noe med det, dessverre. Jeg har da prøvd å sette lampe og holde på. Endte med å skru av alt sammen, så nå er det bare lys inn av det store vinduet. Så da får vi litt sånn lyst og mørkt og sånn, men det var det som var lettest å vise fram ekte farger til dere. Velkommen så mye til Den glade tråd. Dette er en podcast om strikking og søm i alle varianter. Da tenker jeg kvilting, klesøm, broderi, forskjellige ting man kan sy. Og ikke alle ting på hver gang, for så mye får jeg ikke gjort. Jeg heter Nina. Jeg bor på Oppegård, rett utenfor Oslo. Her er vi ganske så lockdown om dagen. Sosial lockdown, som de kaller det. Det går jo greit, altså. Vi gjør det vi må gjøre. Litt kjedelig, men altså, det er jo ingen krise. Krisen kommer hvis vi ikke er flinke. Så jeg holder meg her og tusler rundt og gjør ting. Noen synes jeg gjør veldig mange ting. Det skal jeg snakke mer om i det segmentet som kommer litt lenger ut i podcasten. For jeg deler inn podcasten min i at det først er strikking. Så har jeg en del som heter midt imellom. Der kan det være noe som er midt imellom søm og strikking, men det kan også være litt sånn personlige ting, eller litt sånn utenom ting, eller ja. Sånn midt imellom. Sånn litt av hvert kunne den kanskje også hett. Og til slutt så har jeg søm. I dag er det ikke kjempemye søm. Det meste er litt søm. Og så er det en del broderi i dag. Sånn er det. Man må bytte på litt. Men vi starter med strikking, for der er det ganske mye denne gangen. Også fordi at det er mye småtteri. Det er ikke bare gensere som jeg egentlig er det jeg strikker mest av, men det er mye små ting. Kan du starte med den jeg har på meg? Den er absolutt ikke ny. Den har jeg brukt mange år på, og den ble vel ferdig i fjor, og så har jeg egentlig ikke brukt den før i år. Fant ut akkurat før jeg trykket på start at det var den jeg skulle ha på meg i dag, så jeg har ikke fått gjort så mye forberedelser, men her er den. Ganske kul, sånn litt, ja, hva skal jeg si, slapp brei sånn på siden, så har du mønster her og der, og midt foran. Det skulle vært det samme bakpå, det har jeg droppet. Jeg har bare denne ribbegreiene. Det er såpass lenge siden jeg strikket den, at jeg har ikke all verdens husk på hva det var, men jeg kan vise dere mønstret. Den heter Crew Neck Sweater. Mønstret jeg har er på engelsk, men den er fra Berger, og dermed så er den opprinnelig fransk. Garnet er også Berger. Perfection heter det. Det er en blanding av, jeg tror det er 65% ull og 35% nylon. Det kjennes ikke så nylonaktig ut, faktisk. Det kjennes veldig ullete ut. Bortsett fra vasken når den var ferdig, så har jeg ikke vasket den enda. Den er faktisk... jeg vet ikke hvorfor jeg ikke har brukt den. For jeg egentlig, synes egentlig den er kjempefin og behagelig å ha på seg. Nå er jeg sånn som tåler litt sånn ullegreier. Ikke alt for mye, men en del. Men nå som jeg liksom, jeg skal ikke si jeg har funnet den igjen, for jeg har visst hvor den er hele tiden, så kommer nok den til å bli en favoritt i vinter. Litt kaffe. Så skal vi begynne på alt jeg har ferdig, for jeg har faktisk kjempemye ferdig. Det første er en lue. Jeg har prøvestrikket igjen for Anja i Flowerbird Design. Denne gangen så har jeg teststrikket Tussilago-lue.
Det er i samme serien som håndleddsvarmerne, eller de halvvantene jeg har teststrikket for henne før. Jeg skal ikke ta på meg lua, fordi at det selger ikke noe mønster at jeg har på lua. Fordi at Kristin i Frøken K sier at hun ikke kler lua. Bruker bare lua hvis jeg er sikker på ikke møte noen. Men den er i hvert fall kjempefin. Skjønner dere litt av fasongen her? Ganske trang foran, og så ganske baggy bak, sånn at han henger litt sånn, og så er det kjempefint mønster på han. Jeg har ikke fått blokka han helt enda, for jeg har ikke funnet noe passende størrelse å blokke han på. Jeg legger inn et bilde, fordi jeg tredde den over en vase jeg hadde, som jeg satte opp ned, og da ser dere det litt bedre, men her kommer han jo ganske fint frem. Så jeg skal tenker at jeg skal få kjøpt ordentlig rund, litt stor ballong, og så blokken på ballong. Legge den i vann, vasken og alt det der, og så blåse opp ballong innin. Så får jeg blokka den på den måten, tenker jeg. Veldig fornøyd. Syns faktisk at jeg skal ikke si jeg kler den, for det ville være løgn. Men tror dette er en fasong på lue som jeg kan like bedre enn mye annet. Så altså Flowerbird Design, Anja der, verdt å sjekke ut. Hun har også en videopodcast. Den har jeg reklamert for før, men jeg kan reklamere for den igjen. Ja, garnet. Det er tynt fingeringgarn, ca. 400, fra 400 til 425 meter per 100 gram. Hovedfargen, den hvite med spetter, grå og svarte spetter, den er fra Millas mikrofargeri og heter Snøhvit. De to grå er Fortuna-garn. Det var bare rester, fordi jeg har liksom brukt 10 gram av den ene og 38 av den andre eller noe sånt. Alle sånne ting ligger inne på siden min på Ravelry. Men jeg tror den ene er Feijonas, den mørkeste. Som bare dukker opp inni her. Veldig kul ribb forresten. Og den andre grå er jeg litt usikker på, men jeg er ganske sikker på det er Fortuna. Yes, det var nummer én. Så har jeg hatt en genser liggende som var i garn fra Fortuna. Det første Fortuna-garn jeg kjøpte, som var høylandsull. Ja, i fargen gamle blonder, som jeg skulle strikke contrast sweater fra Petit Knit sammen med å ha da høylandsulla sammen med Tilia. Det gikk jo fint helt til jeg skulle prøve den, og den er altså så stor. Så stor at det kunne jeg bare glemme. Så jeg lagt den til side i håp om at den kanskje jeg skulle synes den passet bedre neste gang. Nå bestemte jeg meg for at nå må jeg ta den frem. Jeg hadde strikket hele bolen og ett ærme, så jeg hadde bare ett ærme igjen. Så jeg bestemte meg for, nå må jeg ta den frem, bestemme meg for om dette er greit nok, eller om man skal rekkes opp. Den ble rekt opp. Den var ikke til å redde. Altså, det er fint med oversize-gensere, men da må du ha en modell som er lagt opp til å være oversize. Min var bare alt for stor. Men garnet er jo bare lekkert da. Her er garnet nøstet opp. Sammen med Tilia så ser det sånn ut. Jeg har da hvit Tilia til. Det måtte jo brukes til noe, når jeg da valgte å rekke opp min genser. Dette er såpass nytt av pinnene at jeg visste ikke helt når jeg skulle podde. Sånn at jeg har ikke blokket den da. Men likevel. Her er det blitt den røde i nakken, er bare for at jeg skal sette et merke i nakken, så jeg vet hva som er foran og hva som er bak. Her er det blitt en love note. Størrelse 8 år. Vi ser om mønstret. Jeg har jo hatt på meg min love note. Nei, det hjelper ikke stort. Jeg har jo hatt på meg min love note på podden før, og synes den er kjempefin. Denne gangen ble den da i størrelse 8 år. Det er en julepresang. Jeg har valgt å lage den litt lenger,
Og jeg har valgt å lage lange armer. Jeg skjønner ikke helt greia med å ha tre kvart armer på tjukke gensere. Da vil jeg heller ha lange armer og så gjøre sånn. Jeg vil ikke ha korte armer jeg ikke kan dra ned. Det er fint om sommeren for meg, men om vinteren så er det litt ulogisk, kanskje. Jeg vil ha lange armer, så jeg heller dra dem opp hvis det blir varmt. Og det tenker jeg i hvert fall for unger som kanskje skal ha den til og fra skolen og sånne ting. Men det er også høylandsull fra garnbutikken Fortuna og hvit tilje. Det gikk jo ikke mye garn. Jeg har ikke veiden, men det gikk veldig lite garn. Så jeg brukte litt mer garn. Heller ikke blokka dette her altså. Og jeg fant en lue. Jeg tenkte jeg måtte jo ha en lue. Den er veldig enkel. Ser dere at det er rillestrikk der? Og rettstrikk. Så to tredjedeler er rettstrikk, og en tredjedel er rillestrikk. Litt sånn stjernefelt på toppen. Dette er Bali fra Tinkanits. Hvis dere ikke har vært inne på siden til Tinkanits på Ravelry, så ligger utrolig mye gode oppskrifter der. Utrolig mange av dem er gratis. De har også lagt opp sånn at liksom du sier, ok, jeg vil strikke denne lua. Så går du inn i mønstret, og så finner du ut strikkefastheten din, eller altså hvor tjukk garn du har. Og så ligger det mønster etter, altså det ligger instruksjoner etter hvor mye du skal legge opp, alt etter hvor tjukt eller tynt garn du har. Denne kommer nesten ikke helt til sin rett, men jeg kan se om jeg kan legge inn et bilde. Hvis ikke, så kan dere gå inn på Barley Hat av Tinkanits. Strikket på pinne 5,5, tok sikkert da 2 timer, så var den ferdig. Deilig. Skal også da blokkes med enten en bolle inni, eller en litt mindre ballong. Det var den. Det var 3 ferdig. Så, forrige gang så snakket jeg om en genser som jeg hadde strikket til 4-åringen, som jeg ikke ville vise fordi det var julepresang. Hvis det skal bli noe sammenheng i det her, så får jeg nesten vise den nå. Det er også fra den boka som heter Strange Brew, som også er Tinkanits sammen med en annen som jeg dessverre ikke husker i farten. Hvor det også, det blir det samme som på lua. Ja, du strikker en genser, du finner ut hva slags garn du skal bruke, går inn i tabeller og finner ut hvor mye du skal legge opp, hvor langt det skal være, etter hvilken størrelse. Altså, du designer mer eller mindre selv, utifra garn og hvordan du vil at den skal se ut. Jeg hadde jo da kjøpt Peruvian Highland Wool på garnbutikken Fortuna. Utrolig mykt og godt garn til å være ren ull. Kjempedeilig, ganske tjukt. Her kommer det sånn, jeg er nesten sikker på at ingen i familien ser på her, i hvert fall ikke lenge av gangen. Sånn at, og om de ser det, så får det bare være. Det var genser, de 4-åringen. Jeg har da i mønstret blå, grønn og litt lysere grønn. Og så har jeg valgt å ha litt farge oppe og på ribben på håndleddet, for da blir man mørket, det tenker jeg. Synes jo den var så deilig at jeg fant ut at i samme boka så står det da hvordan du gjør det samme med luer. Så da måtte jeg teste det, for jeg tenkte jeg skulle bruke opp garnet. Men jeg er ikke den som akkurat kjøper for lite garn, når jeg ikke helt vet hva jeg skal bruke det til. Så jeg har mer enn nok, så jeg lagde en lue hvor jeg har brukt alle fargene og lagde en dusk. Helt enkel, ikke noe sånn voldsomme greier, men systemet fungerer. Jeg har jo ikke prøvd den på den, men jeg er ganske sikker på at den kommer til å passe. Som da hører til. Og så et annet mønster som også er Tinkanits. Som jo er det som
nesten alle har strikket, som strikker mye i hvert fall. Og det er jo World's Simplest Mittens. Samme systemet her for dere som eventuelt ikke kjenner dette her. Gå inn, les i tabeller, hvilken størrelse, hva slags garn, alle sånne ting. Og så kan du strikke votter av akkurat hvilket garn du vil. Du finner all info inne på mønstret, som også det er fra Tinkanits. Og det er helt da enkle votter. Jeg synes at disse er kjempefine. Fordelen for unger er jo at det er ikke høyre og venstre vått. Så du kan bare trene på deg den veien du vil. Rein ull, ikke noe spesielt. Synes kanskje tommelen så litt kort ut, men ja. Det tok jo ikke akkurat lang tid på pinne 5,5 å strikke votter til en 4-åring. Så da får jeg lage nye, hvis de er for små i tommelen. Så da har det altså blitt genser, lue og votter. Tenker at jeg skal få slengt sammen en hals også. For det kan være greit når vinteren blir litt strengere enn den er nå. Og gidder jeg, og dette er bare hvis jeg gidder, og det blir ikke før jul uansett, så skal jeg bruke resten av det garnet og lage en ullbukse. Kanskje. Da var vi faktisk oppe i 6 ferdige prosjekt. Genseren er jo litt på siden, for den var jo ferdig forrige gang. Jeg bare viste den ikke fram, men nå hadde jeg bestemt meg for at det skulle dere få se. Så, årets dille i strikkeverden i Norge kan vi jo skylde Karianne i Tourette og en brang for. Jeg strikka mine i la opp i forgårs og ble ferdig i går. Bare ta dem på meg, vet du. Alle som strikker og ser på podcastet vet hva det er, men det skal vi få se minnen for det. Det er jo da selvfølgelig Cloudburst. Jeg har 2. De er heller ikke blokka eller noe, men jeg tror ikke jeg trenger det egentlig. Det som jeg synes er rart, men ikke rart, jeg er veldig fornøyd. Men disse 2 til sammen, 2 stykk, veier til sammen 12 gram. Altså 12 gram. Men de er veldig varme likevel. Det er bare et helt utrolig tynt, skal vi se hvordan lyset kommer, der ja. Et helt utrolig tynt kashmirgarn. Jeg har brukt Gepard Cashmere Me. Et neste er 25 gram. Hvor mange meter? Det er 25 gram er 180 meter. Og jeg har igjen altså like mye. Så jeg kan faktisk lage 2 sett med Cloudburst. De er like lange, altså, selv om ikke det så sånn ut på det bildet. 2 sett med Cloudburst, og 1 neste av 25 gram. Vet ikke om jeg synes det var verdens beste garn å strikke av akkurat. Men resultatet ble helt supert. Jeg har ikke strikket av mye med kashmir i mitt liv. Men innbiller meg at jo mer disse blir brukt, jo tettere og varmere blir de. Jeg har også samme garnet i marineblått, så det er mulig det blir et til, men som sagt, det var ikke all verdens deilig å strikke, men å ta i og sånn. Kashmir er jo ikke feil, på en måte. Så veldig fornøyd. Cloudburst har ikke skrevet ned hvem mønstret er fra, men som alltid så skriver jeg da notater under på hvem og hva og alle sånne ting, og hvor dere kan finne mønster. Gratis mønster på Ravelry. Yes! Jeg har mer ferdig, og nå har jeg store ting. Og jeg er så fornøyd. Både med tingene og med meg selv. Jeg har jo vært med på en sånn samstrikk på en genser som heter Luna.
Jeg må bare innrømme at jeg husker ikke. Jeg tror kanskje jeg til og med sa feil hvilken. Det er en svensk podcast som har samstryk på den. Og jeg er nærmest ikke sikker på hvilken, hvilken podcast det er. Jeg tror kanskje jeg til og med sa feil når jeg nevnte den gangen. Så jeg skal ikke nevne den den gangen. Jeg skal vente til den podcasten dukker opp igjen. Sånn at jeg får lagt den inn og kan fortelle hvor det er den. Men Luna er altså en genser i tofarget patent, brioche som vi kaller det. Designet av Anna Strandberg. Og her er min fiks ferdig. Kan dere få se litt nærmere? Dere ser den er rød bak og grå foran, mens på armene så er den sånn. Det jeg også synes er ganske kult er hvordan det er formet nedover her. Veldig ofte så er jo, når det er sånn raglansvariant, så går den liksom rett opp et, en eller annen vei. Her er det liksom formet herfra og litt ut og så litt ned. Så her er det noen som har gjort veldig mye jobb når de har skrevet og lagd mønstre. Armen er bare en rett den ene fargen og vrang den andre, og her er det da briosjen i resten. Det ser ut som han har vridt seg litt nede. Denne har en sånn liten splitt, og litt lenger bak. Ja, sånn ser den da ut inni. Jeg kunne jo valgt å ha den den veien også. Kan jo i prinsippet bruke tofarget patent begge veier, men på grunn av hvordan det er her, så får man ikke denne fine markerte kanten på innsiden. Sånn at denne er nok en vei. Den er ullete, men utrolig myk og god likevel. Stikker ikke på meg, stikker nok på noen. Skal ikke late som noe annet, men ikke mye, vil jeg tro. Jeg har strikket min i Westwool Bicycle, som jo er Steven West, eller Steven og Penelope i Amsterdam sitt eget ullgarn. Det er Falklandsull. Jeg er veldig, ja, her er det en annen liten sånn detalj, at under armen så har du en sånn slipstitch med begge fargene nedover på innsiden av armen hele veien. Altså, inni her. Det er deres eget Falklands ullgarn. Den grå heter Pebble, og den burgunder heter Berry. Og det heter altså Bicycle. Så dette skal nok bli min kosegenser. Den er ikke oversized, den er ganske sånn akkurat passe, egentlig. Sånn sitter sånn akkurat med null is, vil jeg si, kanskje litt over brysten at den da vier ut briosjen litt. Jeg får se når jeg har vasket den og blokket den. Så har jeg enda en ting ferdig. Dette er ikke det som skjer oftest, at jeg har så mye ferdig. Men denne gangen så har jeg altså det. Og jeg har jo da vært med på Steven West sin mystery show. Det er mange år siden sist jeg var med. Jeg husker egentlig ikke når jeg var med sist, men det er en del år siden. Og jeg har vært litt skeptisk også, for jeg synes det har vært mye rart. Ikke rart, men mye som er vanskelig å bruke etterpå. Fordi det enten har vært så stort, eller så merkelig fasong, eller ja, ikke sant? Men i år så hadde jeg lyst, fordi jeg vet at det er alltid morsomt å strikke Steven West. Man lærer masse, og ting er aldri A4. Så for meg er det skikkelig kos når man strikker Steven West. Jeg har jo vist frem litt før, men nå er altså mitt ferdig. Alle delene er klare. Og jeg er fornøyd. Det er stort, men det er ikke større enn at man kan få brukt det. På en måte. Nederst her, så kunne man, etter at man hadde strikket disse hvite her, så kunne man velge om man ville ha
ja, altså, hvor mange av disse ytta man ville ha? Han foreslo 3 eller 6. Jeg stoppet på 3. For det første så begynte jeg å bli lei, fordi at her ute på alle disse stripene så hadde vi over 900 masker. Det tar litt tid. Også fordi at man... Nei, jeg vet ikke. Men altså, det er jo mer enn stort nok. Ikke sant? Jeg orker ikke å ha på meg dette her nå, kjenner jeg. Men likevel. Nei. Det var så moro. Og dere ser jo hvor variert det er. Sånn at hvis du ikke har prøvd Steven West-strikking, så er det bare å hive seg ut i. Du får mye for penger, for å si det sånn. Og du lærer utrolig mye. Og det er jo sånn, noen som sa det var sånn kikkhull-greier, det er det jo i og for seg. Hvis dere ser, så er det ganske rett midt på, og så går det sånn oppover og utover den veien. Mens de bikubene her i midten, akkurat foran ansiktet mitt, der er det en rett kant. Og så svinger den litt. Nei, jeg må si, dette året, så er jeg veldig glad for at jeg var med på Mysterien. Var du ikke med, så kan du jo nå kjøpe mønstret og strikke sjalet selv. Jeg har strikket mitt i Holsgarn, som gjør et veldig tynt Shetlands ullgarn. Jeg har ikke vei det, men det veier veldig lite, og jeg har brukt mye mindre garn enn det var satt opp i mønstret. Jeg tror bare jeg brukte, bortsett fra det hvite, så tror jeg brukte under 50 gram på det lyseblå og det gule. Og det mørkeblå, som jo er min hovedfarge, som skulle være 200 gram, der brukte jeg... Jeg begynte i hvert fall ikke på... Dette er 50 grams nøster, og jeg begynte ikke på den siste 50 grammen. Så jeg er under 150 gram på det også. Så altså, Slip Stravaganza av Steven West er ferdig, og veldig fint. Rett og slett bare veldig fint. Og da har jeg ikke mer ferdig. Sånn er det bare. Jeg har jo en haug som jeg er ganske stolt av, som ligger her. Pågående, så skjer det, altså, det er jo det som har skjedd, det jeg er ferdig med. Det andre skjer det ikke himla mye på. Hver morgen så får da min Clapton av Isabel Kramer. Skal vi se hva som er foran og hva som er bak. Her. Den får noen omganger. Det er liksom sånn jeg tar til morgenkaffen. Noen omganger nederst. Så den vokser sånn, sakte men sikkert. Men dette er jo ikke noe hast. Så det er litt sånn, fremdeles fornøyd og det går stille og rolig. Men nå har det vært litt mer sånn spennende strikk og julegavestrikk og litt sånne ting. Og det blir det sikkert litt mer av også. Weekend Light har det vel skjedd enda mindre på, bortsett fra, skal vi se, at jeg sa jo at jeg hadde problemer med ærmet. Det ble ikke pent der hvor jeg hadde tatt opp. På ene siden, dette ble veldig vanskelig å vise fram. Jeg ser at det samme kommer til å skje på andre siden, og det, jeg vet ikke hvorfor. Men på den ene siden så er det liksom, det er strikket frem tilbake, så er det der hvor du snur slappere ytterst enn det er på den andre. Så det jeg har valgt å gjøre her, jeg har valgt å ta opp igjen det jeg hadde strikket på ærmet. Og så har jeg tatt opp, ikke i ytterst, altså jeg skal ta opp masker her og strikke utover. Jeg hadde ikke tatt opp i ytterste maskeledd, jeg hadde tatt opp i nummer 2. Nå har jeg gått inn og tatt opp i nummer 4. Der er det fast og fint og alt er greit. Jeg får riktig nok en sånn kant på innsiden. Skal vi se, her. En sånn kant. Nei, det går ikke an å vise fram.
en kant der, men det blir egentlig nesten bare som et belegg, så jeg bare kan syne til slutt. Det spiller egentlig ingen rolle. Men da ble det veldig mye finere. Og så har jeg strikket ut sånn. Denne får i grunn ikke noe kjærlighet om dagen. Men jeg har nå i hvert fall siden sist tatt opp det som ikke ble bra, som jeg skjønte at jeg ikke kom til å gidde å gjøre noe med videre, hvis ikke jeg hadde tatt opp. Så jeg har i hvert fall fått gjort det, og tatt strikket litt, men den skal ikke late som den får mye kjærlighet, altså, for det gjør den virkelig ikke. Så snakket jeg om at vi fikk et mønster da vi var på Bårs her, fra podcasten Bare en maske til. Der hadde jo Gro designet et sjal som vi fikk mønster til. Vi fikk garn også, jeg har valgt å ikke bruke det garnet, men jeg har valgt å strikke sjalet, for det var jo så fint. Og da snakker vi ikke Steven West-størrelse, her snakker vi mer et sjal som kan brukes som skjerf, eller bare en litt sånn nakkehalsvarmer. Og det synes jeg veldig deilig. For jeg har veldig lett for å regulere varmen med sjal eller skjerf. Er det litt småkalt, tar jeg på meg inne også. Og så tar jeg det kanskje litt mer av, ja, dere skjønner. Jeg regulerer varmen med det. Og skal vi se, jeg er ikke ferdig. Men jeg kommer ganske langt. Her. Den begynner jo, man begynner jo ytterst her, og så er det litt sånne riller. Til man kommer til den hullborden, som jo vi synes mye bedre når jeg får blokka det. Så er det riller igjen før man kommer til neste hullbord. Mere riller, og stadig blir det bredere, og så er det siste hullbord. Jeg er da på siste hullborden. Den har jeg tenkt å strikke til jeg ikke har mer garn igjen. Og garnet er dette. Det er fingering weight, altså 400, jeg tror dette er 425 meter på 100 gram. Og er også fra Millas mikrofargeri. Fargen heter Ostindia. Den er veldig lik den jeg brukte i den, kan vi se, i denne. Bortsett fra at her er spettene blå, og her var de grå og sorte. Men veldig fint. Jeg er veldig glad i, eller jeg er glad i det meste, håndfarge og garn, men her er det liksom rolig, selv om det er håndfarge. Det er litt lettere å bruke enn de som har veldig mye farge. Så dette får litt omsorg innimellom. Det er egentlig ganske kjapt å strikke. Kommer til å bli ganske mye større, for det er ganske sånn tøyelig, ser du det? Så når jeg får strikket det ferdig, skal vi se. Ja, ikke sant? Får strikket det ferdig og får vasket det og skal blokke det, så kommer det til å bli, ikke stort, men veldig sånn brukelig, passe størrelse. Så altså bare en maske til sjalet. Der var prosjektosen min. Det er såpass at jeg kan ha det i en liten sånn sokkeprosjektpose. Kan til og med lukke igjen. Altså, det er ikke større enn det. Men som sagt, det får noen omganger hver dag. Så sa jeg sist at jeg hadde meldt meg på kurs med Patricia Fortune på selvbusokkestrikk. Kurset er kjempefint. Hvis dere hører på Grocery Girls podcast, så er jo også hun ene der med, fordi at hun tok jo selvbevåtte kurset til Patricia, og var helt over seg av begeistering, så hun valgte å melde seg på sokkekurset også. Det har jeg også gjort. Kurset er kjempebra. Selvbevåtsokkestrikk er ikke min greie akkurat nå om dagen. Jeg har strikket... Jeg har gjort alle sånne forberedelser, strikket prøvelappen og alt som skulle til, lagt opp, strikket... Vi ser om jeg fant prøvelappen da, men... Nei, det fant jeg ikke.
Nei, det ble litt mye kaos å vise dere. Men jeg har ikke kommet langt. Har ikke lyst til å strikke den dagen. Ser på alt det som Patricia legger ut. Og der er det mye info. Det er superbra. Og det var det jeg håpet også. Altså, jeg kan alltid strikke et par sokker, men jeg har lyst til å lære hvordan folk tenker når de designer, og hvordan gjøre om, ja, altså hvorfor man velger den type hel i forhold til, ja, dere skjønner. Men jeg strikker altså ikke på det. Jeg har strikket vrangborden på begge to, de strikkes ovenifra ned, og litt grann nedover på den ene, og så mistet jeg altså helt lysten. Men se på hver gang Patricia legger ut nå, for jeg vil lære, selv om jeg ikke akkurat er så ivrig på strikkingen av de sokkene akkurat nå. Yes! Det var det. Det er det jeg har akkurat nå. Det vil si, jeg har jo en jakke til som jeg snakker om hver gang, som jeg enda ikke har tatt fram igjen, men den skal jeg snakke om når vi tar fram. Så, kommende. Ikke sånne kjempe planer. Tenker på kanskje noen julegaver til. Vi får se. Noen votter eller sjal eller, ja. Jeg er ikke helt sikker. Så blir det jo novembersokkene i 12-20. De heter loppesocks og er av Fibertales. De er jo i tynt garn. Jeg legger inn et bilde av dem, fordi jeg har ikke begynt. Jeg har kanskje, jeg må lese litt nøyere på mønstret først, men hvis det ser ut som det lar seg gjøre, så har jeg tenkt å legge opp det som står til fingering, altså tynt sokkegarn, men strikke de sterk, sånn at det kanskje blir en herrestørrelse ut av det. Jeg får se. Men det er sånn, jeg har så mye sterk jeg gjerne skulle ha brukt litt av. Jeg har i og for seg mye annen sokkegarn også, men ja, hvis det går. Hvis jeg ser at jeg, kanskje det lar seg gjøre, så strikker jeg de sokkene i sterk. Så har jeg egentlig ikke de alt for store planene. Jeg vil strikke en vest til. Forrige gang så hadde jeg jo på meg en brun Stockholm slipover. Jeg satt og tittet så vidt litt i sted, for jeg måtte lete fram hva jeg hadde vist dere og ikke vist dere. Og da ser jeg jo at brun er jo ikke akkurat min farge. Det visste jeg jo, men jeg synes jo det er så fint, så det er jo lov å prøve. Men jeg har også visst at jeg må ha en vest til. Jeg må egentlig ha to, tror jeg. Så jeg har jo planer om en vest i blått, som jeg har kjøpt en garn til. Skal vise dere om litt. Og så har jeg en i sånn burgunder... Nei, den er ikke burgunder. Mohairen er burgunder. Og det andre er hvitt med spetter, eller i hvert fall lyst med spetter, med mye burgundespetter i da. Og litt andre farger også. Men om jeg skal starte på dem akkurat nå, det vet jeg ikke helt. Jeg har veldig lyst på dem, men det er mye jeg har lyst på. Så vi får se. Så er det i hvert fall en ting jeg skal begynne på, og det er folkens. Har dere sett siste episoden til Indigo i grønn? Hvis ikke, så hiv dere inn og se. Det er jo så mye sånn julekalendere og desembervlogg og kalendervlogg og adventsvlogger, og jeg vet ikke hva det skal være i desember. Vi kommer jo ikke til å gjøre annet enn å sitte og se på strikkepodcaster. Men Indigo i grønn, hun skal altså lære oss ting i desember. Og er det noen som kan mye, så er det henne. Altså, Bente, jeg blir helt satt ut hver gang du forteller om ting. For så kunnskapsrik dame skal du lete lenge etter. Men altså, hun har tegnet et mønster på en julegenserkofte. Nå ble jeg litt usikker, kjente jeg. Men det spiller vel sikkert ikke så stor rolle. Som hun driver og nistrikker på nå. Hun skal da, hun lager mønstre i ekstra smål og med en viss tykkelse på garn. Så skal vi altså, gjennom desember, hver søndag tror jeg det var i desember, få lære hvordan ta et mønster, som nå denne gangen er hennes mønster, gjøre om til våre mål, vår størrelse, for dette mønstret kommer bare i ekstra smål. Jeg er i hvert fall ikke noe ekstra smål, for å si det sånn. Så jeg skal lære ta mål,
regne ut mine mål, altså regne ut mine mål, de er jo som de er, men legge dem inn da i et skjema som hun lager i det mønstret. Bytte garn, altså hvis mønstret er i tynn sokkegarn, og jeg vil ha det i smartgarn med strikkefasthet 22, så skal jeg også lære hvordan jeg gjør det. Hvordan jeg kan ta det mønstret som liksom er helt utenfor det jeg skal ha, og gjøre om til den type garn jeg vil ha, og den størrelsen jeg vil ha. Så vi skal altså lære å egentlig lage egne mønstre med et utgangspunkt i hva som helst. Og jeg gleder meg så fælt. Dette er jo det jeg snakket litt om forrige gang, som er litt sånn nerding i strikking. Lær å tenke og gjøre selv, og gjøre om, og jeg skal ikke designe, for jeg har ikke noen store planer om å bli noen designer. Men, og jeg gjør jo ofte om litt på gensere, men det er kanskje litt sånn på lykke og fromme. Nå skal jeg faktisk lære det, og jeg gleder meg så fælt. Jeg har ikke tenkt å strikke den genseren som Bente har designet, dessverre. Den er råfin, men når jeg ser at jeg ikke helt orker mønsterstrykk i et par sokker, så skal ikke jeg ha en genser eller jakke med masse mønsterstrykk. Men jeg har garn som jeg skal bruke til det prosjektet. Jeg tenker jeg skal lage meg en jakke. Ensfarva, men med to garn. Altså en sånn, jeg viste det forrige gang, det er burgunder... røde, som jeg kjøpte når jeg var på garnbutikken Fortuna sist. Så det er helt sånn enkelt. Men det har jeg tenkt å bruke til, tror jeg i hvert fall, det er jo enda en stund til desember, og det er lov å gjøre, ombestemme seg. Men det tror jeg at kommer til å bli mitt prosjekt utifra Bente sitt opplegg på hvordan nesten designer selv. Så det er min, det skal jeg gjøre. Jeg skal følge hver søndag i advent Bente sitt kurs, rett og slett. Eller instruksjoner, jeg vet ikke hva hun har lyst til å kalle det. På hvordan ta et mønster og gjøre dem til ditt. Utifra dine mål, ditt garn og allting. Og det skal ikke engang koste noe, altså har dere hørt. Tenk dere hvor mange timer hun bruker nå. På å strikke modell, lage mønster, tilpasse så hver og en av oss skal kunne. Nei, vet du, jeg er helt, det er helt utrolig. Så, inn og se siste episode fra Indigo i grønn. Altså, og så er det bare å melde seg på. Påmeldingen er ikke der enda, men altså, dette kan vi ikke gå glipp av. Dette må vi bare være med på. Sånn er det bare. Og så har jeg jo sagt før, men jeg kan jo si igjen, at i januar så skal jeg strikke Vertices Unite sammen med noen andre. Og det kan godt være, da lager vi en liten sånn uformell samstrikk, hvis flere har lyst til å strikke Vertices Unite. Men det er ikke før i januar. Ikke noe hast. Yes. Det var planer. Ja, det kan jeg ta på midt imellom. Innkjøp. Rett før vi gikk sånn i veldig sånn lockdown her i kommunen jeg bor, så tok jeg og to veninder, vi bestemte oss for at vi skulle ta en tur til Rakkestad i Østfold, det vil si det heter jo Viken, men vi kaller det Østfold likevel. For der ligger det en garnbutikk som heter Tittin, som jeg ikke har visst om. Jeg kjører faktisk gjennom Rakkestad innimellom, men jeg har aldri lagt merke til den butikken. Men det var Vigdis i Torette og en Vrang som fortalte at hun hadde vært der i sommer. Så vi bare fant ut at en liten utflukt til Rakkestad, det er fint. Og det er fint. Altså, hallo, for en flott butikk. Ja. Ja, titt inn i Rakkestad. De har også nettbutikk med utrolig mye fint i. Så... Hvis lommeboka har lyst til å jobbe litt, så er det bare å gå inn på siden deres. Der kjøpte jeg meg. Skal vi se. Åh.
Jeg bruker jo Chiago pinner. Jeg har da et utskiftbart sett. De kommer ikke akkurat i noe fancy spancy etui, kan du si. Så jeg hadde egentlig tenkt jeg skulle sy meg et, men så fant jeg ut i Rakkestad at de hadde mood pinneetui. Så nå er mitt smekka fullt, ser dere. Eller altså fullt og fullt, jeg har plass til mer, men jeg har stappet det litt mye, for at jeg har sånn alla dette målebånd, og jeg har pinnemålere, og jeg har diverse inni her. Hvis jeg skulle ut og reise, så hadde jeg kanskje tatt ut noe av det, så den ikke var så feit. Men nå har jeg alt på ett sted. Du lokker det opp. Her har jeg, der kommer det målebåndet jeg snakket om, ja. Her har jeg altså da mine utskiftsbare. Inni her så har jeg vaiere og sånne ting. Jeg har pinnemåler, flettepinner. Ja, så har jeg noe mer inni her. Fordi et annet sted. Når jeg hadde flyttet inn i dette fantastiske greiene, så fant jeg ut at... det er veldig greit å ha ting slengende rundt. At på disse vaierne, som man setter pinnene sine på, så har man jo også sånne stoppere, for eksempel. Sånn at hvis man tar av og bruker pinnen til noe annet, så kan man sette på sånne stoppere ytterst på veierne. I dette her så var det ikke helt noe sted å ha sånne små ting. Pluss at man har sånne som man strammer til med og sånn. Og da gikk jeg lett litt, og da fant jeg at dette kjøpte jeg ikke i Rakkestad. Dette kjøpte jeg på nett, og jeg beklager, men jeg husker ikke hvor. Men det er akkurat samme serien, og det står mood på. Og det er sånne bittesmå, disse var ikke dyre. Egentlig så synes jeg ikke de andre var så dyrt heller. Men oppi her så har jeg da sånne små ting. Som da ligger oppi en annen lomme, inni her. Jeg har også en som jeg har satt fast en nål i. Der. Og oppi så er jeg litt usikker på hva jeg har. Men jeg har blant annet disse stramme pinnene. Når jeg setter på. Så jeg kjøpte to sånne på nett, og beklager, husker ikke hvor. Men det er bare å søke mood, så finner man masse fint. Det er også en kjempestor lomme her i midten, så du kan ha utrolig mye greier inni her. Altså begge sider er åpent for å ha ting. Det lukter utrolig godt hvis man liker skinnlukt. Og jeg er så fornøyd. Og var egentlig kjøpte det fordi jeg ble positivt overrasket over prisen. Fordi skinn er ikke billig. Og jeg synes det var vel verdt det kostet. Yes. Sånn var det. Jeg kjøpte også... Der. Jeg kjøpte ikke mye garn. For det har jeg jo gjort en del av i år. Men jeg vil jo da strikke en vest til. Det har jeg jo sagt. Jeg skal jo strikke to, men... Plutselig så ble jeg litt i stuss nå, kjente jeg. Fordi at jeg lurer på om jeg har kjøpt for lite garn, men det er ikke så langt unna. Jeg kjøpte... Isagegarn. Tweed. Det heter Isaget Tweed, ja, og fargen heter Demin. Demin. Jeg synes sånn tweedgarn er veldig kult. Den vesten må jo ha et litt, i hvert fall det jeg ser for meg, skal ha et litt tjukkere uttrykk enn det. Så jeg kjøpte da til en mohair også. Så jeg har tenkt å ha de to sammen. Det eneste jeg tenker er at hvis mohairen tar for mye
overhånd over det fine garnet her, så skal jeg finne på noe annet. For jeg vil at tweed-effekten i dette skal komme frem. Og hvis det blir helt borte med den til, så får de ikke lov å være sammen. Dette er så fint at det skal... Det er greit at det dempes med den, men hvis det blir borte, så må jeg finne på noe annet. Men dette er altså da ishaget tweed. Dette er tynn silk mohair. Farge 6081. De to sammen skal bli vest, forhåpentligvis. Det var det garnet jeg hadde kjøpt. Nå har jeg vært ganske flink. Så bestilte jeg meg denne i posten. The Bullet Journal for Knitters 2021 fra Middelstrikk. Jeg er veldig glad i å skrive ned og ordne ting. Tenkte at jeg kunne jo la andre gjøre litt av jobben. Jeg tror ikke jeg skal vise inni, for dette det er litt dårlig gjort. Det er liksom et system på å holde kontroll på innkjøp, bruk, prosjekter, farger, start, stopp, altså nesten hva som helst. Jeg ser at det er ting inni her jeg ikke kommer til å bruke, men det spiller ingen rolle. Da kan jeg tegne en sol. Men dette er litt sånn i min bane, sånn bullet journaling. Jeg starter hvert år, kommer jo aldri lenger enn til mars før jeg slutter. Men når det gjelder strikkinga, så håper jeg at det skal bli litt mer. Jeg fører jo inn, ikke alt, men ganske mye på Ravelry. Jeg er ikke så flink til å veie og vise hvor mye garn jeg har brukt og sånn, men jeg er ganske flink på å legge inn hvilket garn jeg bruker, fargenummer og litt bilder etter hvert. Så den har jeg også fått i posten. Og så en ting til. Jeg hadde bestilt novemberpakka fra Stulenstrikk, som jo er en litt sånn overraskelsespakke. Man vet ikke hvilket garn man får. Jeg fikk ikke med meg at det var i oktober, så klarte jeg å bestille november. Og i desember så var det utsolgt før jeg fikk snudd meg rundt. Så det er jo kjempegøy. Det fortjener Bjørn veldig, fordi at han farger fantastiske garn. Denne gangen, november, er denne. Har du sett så fint spill? Stulenstrikk. Denne fargen heter spansk marguerite. Kjempefin. Har ikke noen plan, men er veldig fornøyd. Så det blir kjempebra. Yes, det var innkjøp. Jeg har egentlig en det jeg ser at jeg har tatt fram en ting til. En sånn plan som ikke skjer før jul uansett, og kanskje ikke med en gang neste år, men jeg har lyst til å strikke dette. Jeg har strikket deler av det før. Jeg strikket et litt sånn lappkvilt, pleier vi å kalle det som syr, men lite teppe. Det er rett og slett blitt borte. Jeg aner ikke hvor det er. Her ser dere liksom, får vi se, sånn. Det er satt sammen av masse forskjellige lapper som utrolig mange forskjellige designere har laget. Skal vi se om vi klarer å vise uten å vise mønstre. Altså Aladdin er liksom en. Her har du en med livets tre, og så er det også, de forteller også om hver og en av designerne. Jeg har veldig lyst til å strikke det, en lapp i måneden kanskje nesten å ta i, men noen lapper er jo sikkert morsommere enn andre. Det er så mange år siden jeg strikket det forrige gang, at jeg husker egentlig ikke hvor lang tid jeg brukte og sånne ting. Så jeg må finne et garn som passer. Kjøpe inn kjempemasse. Og strikke en lapp
innimellom. Jeg vet ikke om dere ser... Nei. Den boka her har vært i krigen, ser det ut som. Enten så har den fått kaffe eller vann over seg, men den er fullt ut brukelig. Og er altså ganske gammel, egentlig. Vi får se om det står når den er lagd. Den er fra Knitters Magazine. Nei. Begynnelsen av 2000-tallet kan det se ut som, for det ser ut at de første kom på begynnelsen av 2000-tallet, står det, de første lappene. Og så har den vel da til slutt satt det sammen til et teppe. Så en litt sånn diffus plan, kan vi kalle det. Yes, folkens, det var strikking. Da går vi til midt imellom, som skal passe for både strikkere og syere, og ja, hvis det er noen andre som fremdeles holder til her inne, så hjertelig velkommen videre. Jeg glemte å si noe, og det synes jeg egentlig ganske mange andre har glemt også, når vi har snakket om dette podcast-treffet vi hadde på Bårdshaug. Jeg skal ikke gnåle videre om det, men... Det var jo, kom jo i stand med et samarbeid med Midtnorsk Kultur- og Strikkefestival, som skulle vært i år, som jo ikke ble noe av, og som tok på seg jobben med å arrangere dette treffet for oss. Riktig nok etter forslag fra noen podcastere, og de sto for det, altså podcasterne selv sto for det innholdet. Mens det var Midtnorsk Kultur- og Strikkefestival som sto som arrangør. Det synes jeg de skal få litt mer kredd for. Stakkars, det ble ikke noe av arrangementet deres. Men arrangementet er jo satt opp til neste år igjen. Og nå har jeg glemt å sjekke datoen. Kanskje jeg klarer det her. Fordi det synes jeg at, de skal, at vi skal fortelle. For det jeg har meldt meg på, nei det har jeg ikke, jeg har skaffet meg, jeg har skaffet meg hotellrom, men jeg har ikke fått meldt meg på enda, fordi jeg har ikke sett at det er lagt ut noen påmelding for 2021. De som har fra 2020, de får jo ført sin videre hvis de ønsker det, mens vi som ikke skulle vært det, ikke visste om det i 2020. Vi har ikke fått meldt oss på programmet enda, men jeg tenker at uansett om jeg eventuelt ikke kommer med på noe, så kommer det til å være en opplevelse uansett. For dette er masse å se på, masse å høre på, masse å kjøpe, whatever. Men det er altså 27. til 29. august 2021, så er det da Midtnorsk Kultur- og Strikkefestival. Og gå inn på sidene. Hvis dere googler det, så finner dere sidene til Midtnorsk, hvor dere vil få mer informasjon om det. Så det anbefaler jeg faktisk alle å gjøre. Og det er som sagt da ikke bare strikking, det er kultur og strikk. Det var det. Så hadde jeg en giveaway forrige gang på Stulen Strikkgarn med mer, som jo var dette fine her. Der vant Solvor Iversen, og du må ta kontakt med meg. Jeg har ikke hørt noe, så jeg får jo ikke sendt det av gårde. Så da må jeg liksom si at under så står det hvor du kan få tak i meg. Jeg har prøvd å sjekke sånne spam-mapper og sånn, men jeg kan ikke se at du har havnet der heller. Så hvis noen kjenner henne, så gi henne beskjed. Det er Solvor med Å, Iversen. Så hvis du kan ta kontakt innen, skal vi si 25. november, hvis ikke så må jeg nesten trekke deg fra den giveawayen og la noen andre få deg, for jeg må få sendt deg av gårde. Og hvis jeg aldri hører noe mer til deg, så skal de jo av gårde. Så Solvor Iversen, hvis du kan ta, gi meg kontakt, eller hvis noen som kjenner henne kan si fra til henne, at hun har vunnet, og at hun må ta kontakt, så jeg får sendt det til henne, så er det kjempefint. Hvis ikke, så trekker vi det igjen etter 25. november. Det var den. Prosjektposer, som jo er til strikk, men skjer under søm.
Jeg går jo tom hele tiden, altså, ja. Jeg kan jo igjen bare takke og bukke for alle som henvender seg ved kjøpet. Jeg har jo stadig plan om å få lagt ut. Jeg får jo aldri gjort det, for det forsvinner jo nesten før jeg får sydde. Jeg har ikke sydd så mye etter at jeg kom hjem fra Borshav, for da hadde jeg sydd så mange at jeg var litt lei. Skal jeg bare ta en lapp, for det ser ikke så pent ut. Men jeg har sydd noen få, og de ser sånn ut. Denne har brun, det som kalles chambri-stoff. Veldig fint. Sammen med pinnsvin som strikker sokker. Votter heter det. Så har jeg en som er litt annerledes. Som har det oransje. Jeg har vel igjen, om jeg titter, jeg tror jeg har igjen tre brune og en oransje. Det er det som er igjen, fordi at jeg la ut et bilde av stoffet på Instagram. Og da forsvant det noen, for da hadde jeg ikke sydd posen en gang. Så jeg sitter og ser på posene nå. Jeg har da fire med pinnsvin. Så har jeg to med retromønster, og så har jeg ett med sånn blomstrette retromønster. Det er det jeg har igjen i øyeblikket. Jeg har klippt opp og begynt å sy noen til. Målet er som alltid å prøve å få lagt ut på Instagram. Jeg har også lovt å sy opp noen sånne pinnehengere. Det raste jo selvfølgelig inn med spørsmål etter det, etter at Torette og Vrang hadde kjøpt pinneoppheng. Og det skjønner jeg, for det er det jeg bruker. Det er perfekt til å ha orden på pinnene sine. Så det skal jeg altså prøve å få sydd. Men jeg er ikke så god på å sy om dagen. Lysten er ikke helt der. Sånn er det bare, innimellom. Men det kommer stadig noen poser. Og som sagt, hvis ikke de forsvinner ut før jeg får snudd meg, det er jo faktisk noen som sier, det spiller ingen rolle, jeg vil bare vil ha noen. Altså, når jeg spør hva slags farger eller sånn, så vil de liksom bare ha. Og det er jo, jeg blir jo helt ydmyk av at folk tar sjansen på å kjøpe uten å vite hva de kjøper nesten. Så tusen takk. Det kommer stadig fler. Det tar litt tid, fordi at jeg vil ikke gi det fra meg hvis ikke det er ordentlig gjort. Er det noe feil, så spretter jeg opp og gjør det om igjen. For det skal være ordentlig når folk er villige til å kjøpe det jeg syr. Veldig mange spør hvordan jeg får gjort så innmari mye. Jeg får sydd mye, jeg får strikka mye, jeg får, ja, i det hele tatt. Det hadde jeg sånn i og for seg ikke tenkt å snakke så mye om, men nå har jeg fått spørsmålet så mange ganger, at nå tenker jeg at da tar vi en kort seanse på det. Fordi jeg måtte slutte å jobbe i november i fjor. Jeg ble syk i 2009. Ingen skjønte helt hva det var før i 2014, hvor jeg fikk beskjed om at jeg hadde noe som heter kronisk borreliose. Det er noe man får etter flåttbitt. Du kan få det i mange varianter. Mitt har satt seg i hodet, som gjør at jeg til tider er ganske sliten, ganske ukonsentrert, og ja, hva skal jeg si? Funker ikke helt bra bestandig. Så jeg har begynt, eller siden 2009, jobbet mindre og mindre, gjort om litt på jobben, byttet arbeidsgiver, ja, i det hele tatt. Helt til det i november i fjor, altså ett år siden nå, faktisk ikke gikk noe særlig bra mer. Fordi jeg står opp, er frisk og rask, men blir veldig, veldig, veldig fort tom. Sånn at jeg mer eller mindre sover på dagen hver dag. Og på en måte lader batteriene når jeg sover. Og så når jeg står opp igjen, så har jeg det veldig bra. Hvis jeg hopper over det, eller det er noe uforutsett som skjer, at jeg må gjøre noe, ordne noe, dra et sted, dra bort på besøk, tar også veldig mye energi. Så vet jeg at da har jeg noen dager hvor jeg må ta meg inn igjen. Så sånn er det bare. Sånn som en helg på Borshav. Andre kommer jo hjem med full av energi. Jeg kommer hjem med full av inspirasjon og lyster og ting og tang, men bruker da nesten hele kommende uka på å komme meg igjen.
Men det er vel verdt det. Ja, så er det ikke noe. Men sånn er det. Så pass dere for flotten dere. Ikke ta lett på det, på en måte. Jeg fikk aldri sånn rød ring, som man jo sier man får. Og i Norge finnes det heller ikke behandling mot dette. Så sånn er det. Jeg har det bra. Jeg har lært meg å leve med det. Men det gjør at jeg da ikke nå jobber mer. Bortsett fra de kursene jeg holder og sånne ting da. Men bruker dagene på å sy og strikke, lage nye kurs og sove ganske mye. Så sånn er det. Ferdig. Ja, hvis noen lurer på noe om borreliose og flått og sånn, så send meg melding. Vi tar det ikke her, men send meg melding. Det er lite info å få i Norge. Gjennom så mange år så har jeg jo lært meg en god del. Så bare spør hvis dere lurer på noe. Men ikke ta det på mail eller messenger eller noe sånt. Så tar vi det privat. Yes, så fikk jeg et spørsmål. Og jeg er så glad når dere melder tilbake om ting. Dette har jeg lyst til at du skal si noe om eller se på eller sånn. Hvis jeg kan noe om det da. Og denne gangen så kunne jeg noe om det. Ikke veldig mye, men nok til at jeg kan anbefale det. Og det var en som sendte meg en melding og spurte om appen Knit Companion. Og da sa jeg bare, ja, den bruker jeg hele tiden. Altså, den er, juhu, sier jeg bare. Den heter da, skal vi se hvordan jeg skal få vist frem logoen, var det jeg tenkte. Nei. Den heter Knit, K-N-I-T, Companion. Der laster jeg inn alle mønsterne mine. Hvis jeg har kjøpt et mønster, eller funnet et gratis mønster, eller var en på Ravelry, skal vi se. Så åpner jeg den opp. Øverst så står det da, lokal, Ravelry eller Dropbox. Da kan jeg, ups. Det er vanskelig å gjøre ting opp ned. Hvis jeg da trykker på Ravelry her oppe, nei, jeg klarer ikke å gjøre ting bakvendt. Sånn. Nå skal man få lov å jobbe litt. Da går det inn på Ravelry, og så har jeg valgt på siden her, PDF. Der ligger alt jeg har i biblioteket mitt på Ravelry. Så kan jeg trykke på en av dem. Nå tar jeg bare, ups, jeg kan jo prøve. Og trykke på de sokkene der. Der, jeg vet ikke om dere så det skjedde noe, jeg kan gjøre det en gang til, det spiller egentlig ingen rolle. Sånn. Da har han hentet de sokkene som ligger på Ravelry inn i Knit Companion. Så da går jeg tilbake til lokal. Og der har de sokkene lagt seg. Hvis jeg nå skal strikke de sokkene, så trykker jeg på den. Der kommer de opp. Og så står det øverst startprosjekt. Da gjør jeg det, og så kaller jeg da de sokkene det jeg har lyst til å kalle dem. Ninas vintersokker, eller hva enn. Det har jeg ikke tenkt å gjøre nå. Fordi jeg har tenkt å vise dere noe annet. Jeg bruker også Dropbox en del. Altså, det er ikke alt jeg kjøper som havner i Ravelry. Det er jo noen designere, for eksempel, som bare selger fra egen side. Jeg liker da alltid å kjøpe ting på nett, for da får jeg det i PDF. PDF-ene som jeg kjøper som ikke jeg kjøper på Ravelry, de legger jeg i Dropbox. Som jo er et sånn lagringssystem, hvor jeg også har alle bilder og sånn. Og det er også en sånn greie. Jeg kan hente ting fra Dropbox. Der ser dere. Så laster jeg det inn her, og så starter jeg på det prosjektet jeg vil. Nå tenkte jeg skulle vise dere at jeg har lastet ned, siden jeg akkurat har strikket Cloudburst. Sant? Her ligger det. Cloudburst består da av mange sider, bortover her. Dette er side 1. Så kan jeg trykke meg videre, altså jeg vil jo da få opp, altså jeg får opp akkurat det dere får opp ellers.
Her er liksom instruksjonene på hva, hva er forkortelsene. Og så, skal vi se, den var veldig liten. Jeg kan liksom vise dere dette, siden det er et gratis mønster. Derfor var det veldig greit å bruke dette. Her er mønstret. Ser du? Mm. Det som er fint når jeg da bruker denne, er... skal bare ta det litt mindre. Ser du den gule jeg har lagt der? Når jeg er ferdig med rad 1, så drar jeg den gule opp, og så vet jeg at jeg er ferdig med en her. At jeg nå er på 2 år. Den kan jeg også... Gult er jo ikke alltid like greit. Jeg kan bytte farge. Sånn, da er jeg ferdig med en, tatt den bort, var en. Noen liker å gjøre motsatt, sånn. At alt blir rødt, og at den du holder på med er den som er hvit, så du liksom virkelig ser hva du driver med, at ikke du blingser og tar feil linje. Og sånne ting. Hvis mønstret gjentar seg, ikke sant? Altså du strikker en genser, og så har du en rose her, en rose her, en rose her, ikke sant? Det gjentar seg hele tiden. Så kan du for eksempel ta denne, nå gjør det ikke det på dette, men jeg kan da... Det er veldig vanskelig å gjøre ting bakfrem, altså. Jeg kan velge å ta denne blå linja her, og flytte et sted og liksom si der. Der starter mønstret om igjen, for eksempel. Men er ikke det tilfellet på disse her? Men du har også en da som går bortover, og du har noe som går oppover. Og hvordan du bruker det, det velger du egentlig selv. Men det er veldig greit å gjøre noe med. Det var den. Skal jeg gå tilbake igjen der. Nå må jeg lene meg, nei, nå må jeg reise meg faktisk. Jeg har iPad. Dette kan du laste ned på Android nettbrett også. Eller på telefonen din, altså det spiller ingen rolle. Jeg har en sånn pen også til min iPad. Alt jeg har vist dere til nå er gratis. Jeg kjøpte til en sånn årsgreie som, jeg husker ikke nå, men det kostet veldig, veldig, veldig lite for å få noen ting til. Jeg tror det eneste, jeg tror, og dette blir tror, for jeg har hatt en stund, så jeg har liksom ikke tenkt over hva som er gratis og hva som ikke er. Men jeg tror at denne her er, altså pennen, ikke pennen, men muligheten til å bruke den er en sånn betalingsgreie. For da trykker jeg her oppe på den pennen der. Det kan være at dette er på gratis greia, det husker jeg ikke. Og så kan jeg skrive, hvis jeg vil det. Notere meg ting, sånn som jeg har notert meg her nå, fra den ene, at jeg skulle ha 2 mønsteromganger etter at tommeren er ferdig, før jeg feller av. Fordi at noen ganger, så, når man gjør om eller et eller annet sånne ting, så husker jeg ikke hva var det jeg gjorde. Altså jeg kan jo alltid gå tilbake og telle og sånn, men da har jeg notert det her. Eller hvis det plutselig skjer... Hvis mønstret er veldig sånn vanlig, altså det skjer det samme hele tiden, og så er det et eller annet sted hvor det er noe annet, så kan jeg liksom ringe rundt, sånn at jeg er litt sånn, opps, husk på når du kommer dit. Trenger ikke pennen da, kan gjøre det med fingeren, hvis du vil. Men jeg tror som sagt at det å kunne skrive er en betalingstjeneste, men jeg er ikke sikker. Men jeg er altså så fornøyd med dette her. Jeg printer aldri ut mønster mer. Trenger ikke å sitte og finne pennen og stryke over og holde på. Fordi at hvis jeg driver og stryker over, så skal jeg kanskje repetere det. Da har jeg strøkt over allerede. Her gjør jeg ikke det. Her flytter jeg bare den linja. Den linja kan... Skal vi se et øyeblikk. Kan også bli veldig mye tjukkere. Hvis du liksom... vil at den skal dominere litt mer, da. Du kan også legge inn en del sånne andre preferanser som er dine, men det er sånn som
Ikke det er noe poeng I at jeg sitter og viser dere. Det finnes masse videoer som ligger, eller YouTube-videoer som ligger ute på hvordan du bruker det. Men for meg dette blitt helt, en helt sånn nødvendighet. Rett og slett. Jeg, som sagt, jeg printer ikke ut mer. Jeg bruker alltid denne her. Bare forstørrer det opp, lettere å se for meg. Det jeg også gjør, skal vi se, da må jeg bare velge et annet mønster. Ja, jeg skal bare vise dere noe på Love Note. Dere får ikke se mønstret, men jeg skal bare vise dere hva jeg gjør. Fordi det hender jo at man lar ting ligge en liten stund. Og så husker man ikke helt hva man tenkte. Og da gjør jeg sånn. Jeg setter ring rundt, sånn at jeg husker for eksempel hvilken størrelse jeg driver og strikker. For det må jeg bare si. Det har skjedd noen ganger, at jeg har tatt opp igjen et arbeid, og så aner jeg ikke hvilken størrelse jeg strikker. Jeg har også lett for å strikke, altså ringe rundt nedover i mønstret, sånn, hvis det står sånn, legg ut to der, og annenhver omgang, og strikk 7 cm og sånn. Så ringer jeg rundt det som riktig for min størrelse. Så har jeg det, slipper jeg å liksom bomme senere. Så, Knit Companion anbefaler jeg. Jeg synes den veldig, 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 veldig fin. Da skal jeg nesten ha enda en midt imellom, mellom, midt imellom og søm. Skjønner du? Så dette er midt imellom, men ikke strikking. Nå vi ferdig med strikking. Nå går vi over til søm og andre ting. Og siden jeg holder på med denne Knit Companion, så skal jeg vise dere noe innen søm. Fordi jeg nevnte jo så vidt tidlig her at jeg litt på sånn broderibiten om dagen. Og hvis dere tror at det mindre her i verden enn strikkegreiene, både i podcastverden og i verden generelt, så tar dere feil. For dette, det vel kanskje nesten vel så mange broderipodcaster ute og går. Ikke i Norge, så vidt jeg vet, men i verden. Men uansett, jeg lastet ned et sånn gratismønster i går, skal få se sånn etterpå. Som veldig, veldig, veldig lite. Det blir bare sånn til slutt. Med selvfølgelig et diagram. Diagrammer har man jo på broderier. Begynte på, printet det ut sånn som jeg alltid gjør da. Helt jeg tenkte at herregud, dette her akkurat det samme som en strikkeoppskrift. Kanskje jeg rett og slett kan legge broderimønstret mitt inn i Knit Companion. Så det gjorde jeg. Her. Er broderiet mitt. Der ser dere hvordan det skal se ut. Hvis jeg klarer å holde det stille. Ja. Og der diagrammet. Her bare diagrammet. Her ser dere jeg har en sånn gul linje. Den har jeg valgt å følge sånn at jeg vet at akkurat nå vet jeg at jeg holder på under den gule linja. Og så har jeg lagd røde streker på det jeg ferdig med. Så greit. Og hvis du ser dårlig, så kan du jo bare blåse det opp. Altså, det er så den appen her er så genial. Så jeg kan jo ta dette først da, siden jeg nå har holdt på. Der. Ja, det ikke veldig mye å vise, fordi at jeg har gjort akkurat det dere så med røde streker. Det det eneste jeg har gjort for det. Og det syns vel knappest, skal vi se. Der. Det sikkert noen som lurer på hva den der greia der oppe er. Det det som kalles en needle miner. Jeg aner ikke hva det kalles I en norsk broderiuttrykk. Jeg ikke så vel bevandret I norske broderigreier. Den satt på med en magnet på baksiden, og da kan jeg bare holde nåla der. Da passer den på nåla mi.
Dette mønstret kunne jeg vise fram fordi det er et gratis mønster. Da skal vi ta reklamen for det gratis mønstret med en gang. Og det er Shepherd's Bush som har lagt ut det. De har også flere gratis mønstre, sånne små søte greier. Som ligger ute, og så har de selvfølgelig kjempe masse til salgs. Men det er jo en annen greie. Så her er en bitte liten start. Det var ikke dette broderiet jeg hadde tenkt å vise først, egentlig. Men siden jeg holdt på med denne, så kan det da også brukes til broderier som dere kjøper mønster på PDF på. Og bare legge inn, forstørre opp så mye dere vil, og i det hele tatt. Veldig, veldig, veldig smart. Da skrur vi av den. Og jeg tar bort det som egentlig ikke skulle komme enda. Jeg har sydd bitte litt, som ikke er broderi, men som er søm. Jeg har sydd denne. Den har ikke fått knapp riktig enda. Men den har fått en dingle-dangle. Det er bare et lite nåle, en liten nålebok med lomme, ting til å sette nålen på, og en lomme til. Og så skal den da få en knapp der. En liten nålebok, og så kan jeg henge på broderisaks eller hva enn. Denne er både stoffene og mønstret er Lori Holt. Lori Holt kjenner jo vi som driver med quilting ganske godt. Jeg har til og med kurs på en av teknikkene hennes. Men Lori Holt har altså en kanal på YouTube med søm, ganske mye søm. Fordi at veldig mange av mønstrene hennes blir forklart der. Du kjøper deler av det, og så får du instruksjonene på YouTube-kanalen hennes. Men Lori Holt er faktisk... stadig vekst, blitt større på broderi også. Så veldig mange av disse podcastene med broderi som jeg ser på, så er det veldig mange som broderer Lori Holt. Det ante ikke jeg, før jeg plutselig har vært inne i en litt sånn broderiboble. Men jeg lagde meg nå i hvert fall en sånn, ut fra en av hennes episoder på sin YouTube-kanal. En liten nålebok. Hun har riktig nok et bånd rundt her som hun knyter. Jeg er ikke så glad i sånn båndgreier, så jeg velger meg en knapp i stedet. Det er veldig grei å ha med seg hvis du skal ut og ha med deg en del nåler og litt sånn forskjellig. Så den har jeg faktisk sydd. Med patchwork og den er kvilta på en åttendedel på utsiden av rutene og vattert og ja, ordentlig arbeid. Så det var den. Så tok jeg fram fordi at jeg tenkte at jeg skulle montere juleteppet jeg har drevet og sydd på. Jeg har et sånn juleteppe som er håndapplikasjon og lapper. Så jeg tenkte nå skulle jeg gjøre siste rest. Det er lenge siden jeg hatt det fremme. Men nå skulle jeg gjøre siste rest, for jeg var sikker på at jeg var kommet kjempe langt. Jeg hadde jo i og for seg kommet ganske langt. Men veldig ikke så langt som jeg trodde. Så det blir ikke noen montering av det teppet til denne jula, men teppet i seg selv skal bli sånn. Det er The Christmas Moo Mouse fra Bunny Hill Design. Veldig koselig. Veldig variert og morsomt å sy. Men som sagt, så hadde jeg da ikke gjort så mye som jeg trodde. Så jeg fant ut også at jeg hadde gjort klart ganske masse som jeg hadde gjort klart, men ikke sydd. Sånn som denne blokka her, for eksempel. Med mus og pepperkaker opp i et fat og litt sånn forskjellig. Det var jo ikke ferdig. De har jo ikke fått et eneste sting på seg. Altså, bakgrunnen er jo sydd. Og så er disse satt på med applikasjonsmetoder og ting og tang. Men jeg skal jo sy også. Og selv om jeg hadde veldig mange ferdig, så var det jo
opp til flere av dem som ikke var sydd. Så det blir ikke denne jula, men det er koselig arbeid, så har ikke noe med det å gjøre. Jeg ble bare litt overrasket over at jeg trodde faktisk jeg var ferdig med alle håndapplikasjonene, og at det var egentlig maskinsømmen som sto igjen. Men så feil kan man ta. Men da vet jeg at jeg har ferdige ting jeg kan sy for hånd. For det er faktisk ganske koselig greie. Det er ofte sånn som jeg egentlig gjør ute på verandaen, for eksempel, om sommeren. For da kan det være litt varmt å strikke, det kan være litt sånn klamp med store ting og sånn, men sånne små bilder som skal håndapplikeres, det er egentlig helt innenfor. Men som sagt, jeg trodde jeg var ferdig. Det var jeg ikke. Så da har jeg masse kos å gjøre. Så sa jeg sist at jeg hadde meldt meg på et kurs i broderi, hvor vi fikk et mønster, eller ikke et kurs, et abonnement på, og vi fikk et broderi i måneden. Oktober er kommet, ja, mars og november er kommet det også, men det har ikke lastet ned enda. Oktober er kommet, og jeg har brodert det. Det ser sånn ut. Det er rett og slett en bakgård i Italia, som er i en farge. Og så har de valgt å henge på klesvasken i farger og noe blomster i en million med franske knuter. Og jeg synes franske knuter er ganske morsomt, så det gjør meg ingenting. Og de står da ganske mye ut. Det andre er jo ganske flatt. Disse står ganske mye ut, og så har du de små fargeplettene på klærne der oppe. Synes det er ganske så morsomt. Vi er jo langt unna perfekt her, men det er jo ikke meningen heller. Fordi at dette driver jeg jo ikke mye med. Men gøy er det. Jeg hadde håpet at novembermønstret skulle være noe i den stilen, for de har veldig mye i denne stilen, men det var det ganske mye farge på. Så det frister ikke så innmari mye. Det kan være at jeg dropper november, går heller og kjøper september for eksempel, som jeg mener, jeg er ikke helt sikkert, men jeg mener at det var en sånn fransk bakgård, eller en gate, eller sånn, som er mer i denne stilen. For jeg kunne egentlig tenkt meg hatt noen i denne stilen som hang litt sånn, jeg tenkte ha dem hengende i sånne broderirammer. På baksiden så har jeg bare bretta inn, og så vet jeg ikke om det syns, men jeg har masse tråder som går på kryss og tvers for å stramme det inn. Ok? Syns det? Kanskje så vidt der. Der ser dere det litt. Ja. Så jeg tenker liksom at noen i denne stilen, og ja, jeg har ikke satt det i skjevt, det skal være tomt her. Det er meningen. Som kunne hengt litt sånn 3 eller 5 stykker eller sånn, har jeg lyst på. Så fant jeg også ut at det er faktisk flere av disse amerikanske kviltedesignerne som vi kjenner, som driver med broderi. Det er bare at broderidelen har liksom ikke helt kommet så veldig godt fram i Norge. Anne-Marie Horner, nå husker jeg ikke hva jeg hørte for navn, det er litt pinlig, men Horner, som jo var på Quiltcamp Norway for 2 år siden på Gardermoen. Hun hadde jo faktisk, der solgte vi jo faktisk broderier fra henne, var vel ikke det vi solgte mest da, men likevel. Hun driver med en del broderi. Det jeg fant ut her om dagen, her om dagen, par uker siden, var at også Camille Roskelly, som jo også har vært her i Norge, hun var på Kviltefestivalen. Og hvilket årstall var det? Jeg sier sikkert feil, men jeg gjetter sånn rundt 2014. Som også Katrines Kviltestue arrangerte sammen med Kviltegården og en butikk til, som jeg nå ikke husker. Og det beklager jeg veldig. Det burde jeg finne ut av på forhånd. Men sånn er det. Og da fant jeg
dette lille her, som jo som en kvilt, bare at det et broderi. Ser du? Det litt sånn typisk Camille Roskelly. Det sånn som kviltene hennes ser ut, tenker jeg liksom. Veldig sånn enkle, klare. Så jeg tenkte, denne var litt søt. Den ikke stor. Jeg skal ikke lage sånne svære broderigreier. Jeg skal drive med sånne småttere greier. Så jeg kjøpte den, lastet den ned, printet den ut før jeg fant ut at jeg kunne ha den da i Knit Companion. Og broderte den. Søt. Ta den litt nærmere. Ups. Og hva skal du med den da, Nina? Nei. Den fin da. Jeg har da også, nå som jeg liksom har gått litt inn i broderiverden. Jeg nok ikke den som gjør ting halvveis. Jeg gjør det ganske, ganske veldig når jeg gjør ting. Funnet ut at det finnes utrolig mange podcaster med broderi. Så langt har jeg funnet mest korsstingsbroderi, og det egentlig det jeg driver mest med. Det huset var jo ikke det, men korssting liksom det jeg har drevet mest med, må jeg si. Så hvis du interessert i broderi og har lyst til å se på podcaster med broderi, så heter det Floss Tubes. Tube. F-L-O-S-S. Floss, som jo da tråden vi broderer med. Tube. Veldig, veldig, veldig mye. Jeg har da skjønt at de som driver med broderi, de har også prosjektposer. Og det ser jeg. Fordi at når du holder på, skal vi se, med du har liksom litt sånt, du har en haug med garn og masse sånn forskjellig, så er det greit å ha noe å putte det også nedi mellom hver gang du tar det opp. Så dette tenkte jeg kanskje skulle få lov å være på en sånn prosjektpose for broderi. Så dette var bare en sånn koselig liten greie å holde med på med. Jeg har vært på kurs med Camille Roskelly den gangen hun var her. Så det er litt morsomt. Nå har jeg brodert noe fra henne også. Ikke veldig avansert, så hvis noen har lyst til å begynne å brodere og liker Camille Roskelly, så er dette, kan dette anbefales. Jeg tror bare dere må google det. Jeg kan ikke huske hvor jeg har kjøpt. Jo, det har jeg. Jeg har vært på Fat Quarter Shop, som jo vi som syr, flest av oss hvertfall, har vært innom og handlet stoff fra. De har også broderidel. Yes, der har jeg kjøpt mønstre. Og når du skal brodere, nå har jeg hoppet helt ut av rekkefølgen min her. Nå skal jeg bare se om jeg sånn noenlunde på trekk. Det er jeg. For dette, da når man liksom tar fram gamle hobbyer igjen, så er det alltid noe man trenger da. Eller ting man trenger som man ikke visste at man trengte før, men som jo kjekt å ha. Det jeg har gjort en del av, som ikke faktisk går inn og innkjøp, det er å organisere all DMC-tråden min, for jeg har veldig mye DMC-tråd. DMC er jo det vi bruker mest i Norge når vi skal brodere. Det finnes andre også, men det er jo absolutt, eller det er vel den som brukes mest i hele verden, mer eller mindre. Men i hvert fall i USA og til dels England, som jeg også ser en del podcaster fra, så har de også ganske mange andre varianter, men veldig ofte hvis du kjøper et mønster som skal bruke en annen type tråd, så har de også sånn, men hvis du skal bruke DMC, så er dette fargenummerne. Ikke sant? Sånn at DMC er veldig utbredt, veldig mye brukt. Jeg driver og titter på andre, for de har noe som de kaller overdyed, hvor de altså, det blir nesten litt sånn håndfarget garn for oss som strikker, så har de håndfarget floss, som de kaller det, broderitråder. Jeg har i mange, mange, mange år hatt en bag som ser sånn ut. Dette er en broderibag.
I denne, det er litt vanskelig å vise altså, så er det sånne plastikklommer, ser du? Sånn. I de lommene så er det sånne brett, og på de brettene så har jeg skrevet på nummer. Jeg har gått inn på fargekartet til DMC, dette er gjort for lenge siden, det er mange, veldig mange år siden faktisk, og skrevet ned alle nummerne på DMC. For det er jo veldig masse nummer som ikke finnes mer, og det hopper og det alt mulig sånn, men nå er det ganske konsekvent. Så jeg har tatt alle DMC-trådene jeg har, delt opp i det som anses som passende lengde, det er altså dobbelt så lang som den. Jeg har et bord jeg måler på, så lang er den. Og så har jeg lagt dem inn i de hullene etter hvilket fargenummer det er. Det er jo masse jeg mangler, det er ikke noe med det, men jeg har tatt alle de jeg har og lagt inn. Klippet opp og lagt inn på det fargenummeret. Så ser jeg at når jeg skal bruke det, så må jeg finne på noe annet lurt, fordi at det, sånn som nå, på den lille som jeg viste dere, som jeg hadde lagt inn på Knit Companion-appen, så bruker jeg for eksempel 624, den fargen, er den jeg hadde sydd noen få sting med. Jeg må jo huske det. Det ligger jo inn på mønstret da, hvilken farge det er. Men jeg ser at veldig mange da tar disse her, har egne oppheng for dem, sånn at de tar ut de fargene. De har altså en sånn lapp. Ikke en lapp, det er mer et tjukk papp eller plastikk, og for den saks skyld, i denne størrelsen. Som har da et stort hull nede, veldig ofte så er de dråpeformer. Som har, den ser sånn ut, så skriver de inn at det er DMC farge 624, og så henger den der. Og så har de disse, alle de, hvis jeg har 10 tråder da, 10 forskjellige farger på et broderi, så tar de alle de 10 trådene, henger på hver sin sånn, som de skriver på, du kan bare viske det ut og bruke de om igjen. Og så har de det inne på en ring, sånn at de trådene som da passer til det broderiet, de er tatt ut av brettene, og henger i en egen ring mens du holder på med det broderiet. Og det tror jeg kanskje er noe jeg må gjøre. Fordi jeg kommer ikke til alltid å gå og kjøpe den fargen som det står. Jeg kommer nok til innimellom å improvisere. Altså hvis jeg får beskjed om at jeg skal bruke denne fargen da, så vil jeg jo ikke ane hva er. Den kan jo være rosa, lilla, svart, altså, det vet jeg ikke. Da bare går jeg inn på fargekartet på nettet og finner ut hvilken farge det er, og så ser jeg, tar jeg en annen jeg har. Målet er jo en eller annen gang å få dem fulle, men det er ikke noe hast. Altså, jeg er ikke så avansert at om jeg ikke kan bruke den ene grønne, så kan jeg bruke den som er nesten helt lik. Det er ikke alltid du nesten ser forskjell engang. Men dette er altså da mitt system på broderigarn. Jeg la ut et bilde på Instagram her, og da har jeg fått noen bilder tilbake, fordi at akkurat det la jeg ut sånn at det også la seg på Facebook. Med sånne som har sånne brett som de fyller det opp med sånn, ikke sant? Som ligger i sånne fine greier. Så det finnes masse gode systemer. Dette er noe jeg har hatt i mange år. Kanskje ikke verdens enkleste, men jeg har det. Og da får det funke. Men jeg tror disse ringene, altså, det var en her som sa at hun kjøpte ikke disse spesial brikkene, eller hva jeg skal si. Hun kjøpte sånne til- og fra-lapper som det ikke er skrevet noe på, sånn som du kan kjøpe på Panduro for eksempel, som er i litt sånn brun, litt tjukkere papp for eksempel. Og så lagde hun da ett hull som var til tråden, og ett hull til som du trer inn på en ring sånn at alle henger på samme, sammen med det broderi du holder på. Så jeg tror jeg skal teste ut, sånn at jeg får tatt ut de trådene, men tar jeg de ut her og legger de med broderiet, så må jeg jo ha nummeret på det, så jeg får lagt det tilbake, eller for det første, for at jeg skal kunne bruke riktig farge, og for det andre, for at jeg skal kunne sette det tilbake på riktig sted, så hvis jeg tar ut en her, så må jeg jo merke den mens den er ute av systemet.
Så det skal jeg gjøre. Så har jeg altså en del bestillinger på gang, fordi i Norge så er det jo ikke plagsomt mange brodeributikker. Altså det er jo mer eller mindre bare en, det er det ikke. Det er veldig å ta i, men det er veldig, veldig, veldig få. Og der får du kjøpt Aida, og du får kjøpt Noelin, og det er det. Altså utvalget på bak, altså det du syr på er så dårlig. Jeg har jo ikke visst det heller, før jeg nå la meg inspirere av andre rundt omkring. Så jeg har litt bestillinger ute. Det er stort sett på lin eller andre ting som du broderer på. Der er det også, akkurat som vi kjøper håndfarget garn, så finnes det altså utrolig mye håndfarget, særlig lin og linblandinger. Altså sånn at du får det litt sånn marble, altså sånn. Sånn som vi før, veldig mange farger selv. Altså de tar hvit eller farger eller noe sånt, og så tar de jo farge med te eller kaffe eller noe sånt, for at det skal bli litt sånn, det skal bli litt liv i det. Ikke den der kritt hvite som er bak. Når man er ny, så er jo det en verden. ja. Jeg har fått tre, bare for å teste ut. Det er disse tre. Den er gul. Ja, den er turkis. Og den er litt mer sånn naturfarga. Nå blir det, altså det begynner å bli så mørkt ute, enda klokka er bare 12, når jeg spiller inn dette. Men likevel. Så. Dette er noen franske greier. De er ikke så store. Jeg har bare kjøpt sånne små biter. Ja, de er store nok da. 50 ganger 70 centimeter. Men i tillegg til farger og sånne ting, så er det jo noe med hvor store eller små høla skal være, skjønner du? Altså hvor tett eller sånn er det vevd. Hvor tynne er trådene det er vevd. Det er også noe å sette seg inn i. Dette her er en 32 count. Det betyr at det er 32 tråder på 1 inch. 1 inch er 2,54 centimeter. Så på 2,54 centimeter så er det altså 32 tråder. Det er ganske trangt, for å si det sånn. Og dette er halvlin. Jeg har bestilt litt sånne småbiter fra histen og pisten og rundt omkring. Både sånn som er litt sånn farga, skjoldete farga og sånne ting. Jeg har også kjøpt 36, som jo er enda finere. Da hadde jeg ikke fått denne. Jeg vet ikke om jeg ser 36. 32 er det jeg begynte med den bitte lille på. Så det ser jeg. Så jeg bestilte 28 og 30, som kanskje er mer i min bane. Utifra øyer og hva du ser, og hvor smått du synes det er greit at ting er. Men det er på vei sånn litt fra rundt omkring i verden, rett og slett. For jeg har ikke klart å finne det i Norge. Jeg har også bestilt sånn at jeg har tenkt at jeg skal prøve å tefarge litt og kaffefarge litt og sånn. Mønster ligger masse på PDF, akkurat som strikkemønster gjør. Du trykker i vilden sky, og det kommer ned. Men jeg fikk også to i posten, fordi det snart er jul. Jeg synes den var litt søt. Det er fra Madame Chantilly. Det er også en sånn ny verden å sette seg inn i. Det står at det er 236 ganger 103 sting. Sånn i prinsippet så sier ikke det meg noen ting foreløpig. Men inni her står det. Der nede stod det. Jeg kan ikke vise dere det. Så jeg må bare lese. Og det er at dette er beregnet på sy på 32 count, som jo er det jeg viste dere. Altså 32 tråder per 2,5 centimeter. Med en tråd. Ikke sant? Broderitråden består av 6 tråder, så drar du ut en av dem og syr. Og da skal det bli 18,7 ganger 8,18 centimeter. Så det er veldig lite. Det er bare 8 centimeter høyt. Altså der hvor broderidelen er. Og cirka 19 langt. Så en liten søten. Og det var det jeg sa. Jeg driver med sånn smått
Altså, ikke at stingene trenger å være så små, men broderiene skal være små. Skal ikke ha sånne svære vegggreier. Og så dro jeg med meg den også. Vet ikke om jeg så imponert over den. Men det også Madame Chantilly. Yes. Jeg får ikke begynt på noen av de, for jeg har ikke en bakgrunn som passer. Denne synes jeg var så fin med sånn blågrå bakgrunn, så jeg håper at det dukker opp snart. Men postgang i Norge for den saks skyld, men i hvert fall postgang fra utlandet, det er jo et sjansespill uten like. Jeg har også noe annet jeg kunne vise dere. Det har jeg ikke helt lagt opp til, men jeg kan vise dere for det. Det er en app som heter Silk, S-I-L-K. Skal vi se. Det er den der. Den ser da sånn ut. Det er en broderi-app. Her ligger... Oi. Skal vi se hvordan dette var. Jeg tenkte jeg skulle finne... Ja, der. Der ligger det en del gratismønster. Ikke veldig mange, men noen. Ok. Så kan du gå inn og så kjøpe, gå inn i butikken og kjøpe mønster. Det ligger altså utrolig masse mønster her. Ok. Jeg har da kjøpt ett. My Patterns heter det. Jeg har kjøpt det julemønstret som er der. Så kan jeg åpne det. Da ser det sånn ut. Når jeg jobber meg nedover, da får jeg liksom vite om trådene, hvor stort det blir, alle mulige sånne ting. Nederst er det også flere mønster fra samme designer, som du da kan kjøpe hvis du vil. Ja, det er vanskelig å bla og sånn. Og i tillegg, det skal jeg ikke vise dere da. Skjønner dere? Ja, da kan jeg liksom ha det, jeg holder unna så ikke dere egentlig kan se, lite. Og jeg kan jo ta det opp sånn som jeg kunne i den andre appen. Her kan jeg også sitte og tegne ut og... Jeg kan også be appen om bare å vise meg de røde stingene, for eksempel. Ja, det blir sånn at jeg viser frem litt for mye mønster, da, så jeg kan ikke gjøre det. Jeg kan også be den om å vise meg bare de røde stingene, fordi jeg da kanskje sitter med rød tråd og er ferdig akkurat på det området jeg holder på. Så kan jeg se hvor er nærmeste røde sting. Så highlighter den det for meg, sånn at jeg kan liksom hoppe dit. Ja. Da var jeg ferdig. Og det var jommen på tide. Skal prøve å komme tilbake om 14 dager, og vi snakker stadig prøve, for det er litt etter hva kroppen sier. Veldig glad for at det er så mange her. Tusen takk. Så lang episode, så det har jeg aldri hatt før, men det er noe med når det nå ble en... Ikke en ny hobby, men en hobby tatt opp igjen, altså denne broderibiten, så ble det litt voldsomt. Det er godt jeg ikke hadde sydd kjempe mye i tillegg, for da hadde dette tatt helt av. Jeg vet at disse broderipodcastene kalles jo da, som jeg sa, flosstubes. Jeg kommer ikke til å lage en flosstube, så sant ikke jeg fortsetter med denne lengden på podcastene, for da må jeg faktisk begynne å dele opp. Da kommer jeg til å ha liksom strikkedel. Sydel, kanskje broderidel. Men forløpig så holder vi det sånn her, så skal jeg holde det nede, heller komme oftere på. Sånn at ikke det er så mye hver gang. Men, som sagt, da tror jeg vi bare gir oss. Jeg skal ikke sitte her og bable. Kos dere utover i november, snart er det advent. Husk på indigo i grønn, hvis du har lyst til å strikke
lære å strikke og tilpasse dine egne plagg. Og er det noe, så er all infoen på begynnelsen og slutten av denne her, og under, sånn at dere kan bare kontakte meg hvis det er noe dere lurer på. Ha det bra i novembermørket!